Hallo folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Call of Duty Modern Warfare 2 campaign-modus. La oss fortsette. Skal vi kjøre båt? Oh my god! Oh fuck! Neida. Oh. Fuck. Det er ikke noe boost der, ja. Ja, jeg holder på! Ah! Der ja, der var jeg. Vi begge der var. Wow. Er det noe seriøst noe boost her, eller? Er det meg han kalles opp? Der ja. Ah, der ja. Fitt, altså! Det skal være så jævlig vanskelig, ja. Shit. Oh, what the fuck? Oh. Oh, det er oppover, så tror jeg. Jeg vet da, faen hva som skjer akkurat nå, jeg. Hva i... Ok. Åh, jævlig! Wow! Fuck! Damn! Det var litt av en... Fuckings båtjakt, ass. Shepard, you will die. Han skal faen av det, ass.
Kom her. Har den en pistol eller noe nå? Så der, ja. Wow. Ah, ok. Ja, det er greit. Det er supert. Game over. Price! Ikke dø! Price! Sæ! God! Banna horunge! Ikke dø! Å, han dør, ass. Nei! Jeg vet det. Damn. Ok. Spam, eller? Spam, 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 spam. Åh, det er vondt, ass. Jeg spammer som faen, ass. Skal jeg holde den inne, kanskje? Nei, jeg skal spamme. Der. Nei, nei. Skal du... Hva faen, jeg spammer jeg, da? Fuck sake. Jeg må bare gjøre det jævlig sakte, utenpris. Eller han gjør det jævlig sakte, men jeg spammer som faen. Fucker! Yeah! Yeah. Og så bare fader det vekk. Tipper jeg. Ja, fader sakte, men sikkert vekk. Price. Get up, Price. Get up. Det var et jævlig bra kast av meg egentlig. Det var jævlig mye blod plutselig, det var ved siden av han. Ja, jeg heter Såpe, tydeligvis. Og hvis han ikke er dev, da? Han må jo være dev siden det var så jævla masse blod. Nikolai. Developed by Infinity Ward. Det var da kampanjen, regner jeg med. Så der vet du, der kommer creditsene. For the record, prestasjonen låst opp. Ja, det var en ganske moro campaign, synes jeg. Men jeg må si, jeg likte veldig godt den Call of Duty World at War-campaignen også. Så jeg tror den fortsatt er min favoritt, men det var veldig mange... veldig tøff den campaignen her også. Nå har jeg tydeligvis fått utstilling på det. Men da så. Ja, og det spillet er så jæklig bra ut også. Det var det som var jævlig awesome. Men skal vi se, kan jeg skippe det her, eller er jeg nødt til å... Må kanskje se noe mer i skiten. Jævlig episk musikk i det spillet her, da. Det skal det gjøre. It's so epic!
kan ikke skippe det, ass. Come on, ja, jeg tror bare skal ta avslutte videoen her, folkens. Det var da siste del av, jeg tror ikke det skjer noe etter creditsen i hvert fall. Men hvis du likte den serien her, så definitivt legge en likes på alle disse delene og denne. Og det har jeg virkelig satt pris på. Det er selvfølgelig noen andre kampanjer jeg også kan prøve, sånn som i Modern Warfare 3 og sånt nå, men jeg venter til de spillene blir litt billigere. Ja. Også hvis dere har lyst til å se noen av de andre kampanjene som jeg har spilt gjennom av Call of Duty, Black Ops 1 eller World at War eller Black Ops 2, så er det på kanalen. Jeg pleide å, i de forrige så putte jeg det i kommentarfeltet, men hvis jeg skal putte alle de i kommentarfeltet på disse videoene, så blir det veldig, da blir den beskrivelsen veldig lang. Så dere kan bare gå på kanalen min og søke på Call of Duty campaign, og så kommer så å si alle opp, tror jeg. Jeg har laget en spilllist for hver en av de, så ja. Jeg vurderer også å spille noe, det er Spec Ops-greiene som er i det spillet her også. Jeg tror det er oppdraget, samme oppdraget som jeg har spilt nå, bare at du kan gjøre det litt vanskeligere, og så da får du en achievement, tror jeg, for å fullføre de, eller får du en achievement for å fullføre alle sammen. Og en kompis av meg har fått tak i alle fuckings achievementene som er å få tak i det spillet her, det er jo helt sykt. Det er seriøst helt sykt. For det er det, jeg husker jeg har hjulpet med å få tak i noen nå, for det er noen du er nødt til å gjøre co-op, liksom. Sånn som det snikoppdraget for eksempel, og ja, det er, jeg husker vi sleit noe jævlig med det, men vi fikk jo det til da. Så er det vel fem, skal vi se, var det, nei, hvor mange var det, 50 achievements i det spillet her. Det er sykt mye da. Det er jævlig tøft at det var achievements i det spillet her, da. Jeg fikk jo mange prestasjoner, jeg tror det. Jeg fikk jo mange prestasjoner bare å spille gjennom kampanjen, liksom, så det var jo veldig tøft. Fikk vel liksom, ja, hvor mange var det jeg fikk bare for å spille gjennom kampanjen, da. Jeg fikk 18 stykker, det er jo veldig bra. Men jeg tenkte jeg skulle se om det skjer noe på slutten av creditsen her. Men ja, som sagt, hvis dere likte den serien her, så definitivt bare legge masse likes og abonner. Det hjelper kanalen veldig mye. Det er veldig moro å gjøre playthroughs, synes jeg. Jeg vet ikke hvor mange playthroughs vi har gjort på kanalen her nå. Om vi skal telle med DLC-en og sånt nå, for det er jo ikke så veldig langt lage de DLC-ene, så jeg vet ikke om vi skal ta med det, men og så vet jeg ikke om det er noen som spiller multiplayer på det spillet her. Det er fullt mulig at det er noen som gjør. Jeg vet ikke helt om jeg gidder å lage videoer på det, men det får vi se. Kan enda kanskje bare at jeg bare skulle spille noen kampanjer nå, at ikke jeg har noen spec ops i deltatt. Det får vi bare se. Jævlig lang den skiten her bare. Jeg kan ikke skippe det, vet du. Og bare håpe at, jeg har tatt opp alt det her nå, uten å laste opp noen av de andre videoene før, så jeg vet ikke om det er noe copyright-musikk i det spillet her. Håper ikke det. Hvis den sangen her er copyright, liksom, så er det veldig kleint. Så lenge, når det kommer til copyrights og sånt på kanalen, så er jeg, bare det ikke, jeg kommer så langt at de muter videoen, på grunn av det er copyright-musikk, for det har skjedd. At jeg har sett et playthrough av en YouTuber, og så har den siste delen blitt muta, fordi det var copyright-musikk i det. Det er jo helt, det var så irriterende, altså folk klagde på det i kommentarfeltet, bare fucking jævla YouTube, liksom, og hvorfor muta dere den videoen? Og folk som har sett hele fucking playthrough, liksom, som har 50 deler eller noe sånt nå, så er den siste delen her muta. Åh, det var jævlig dritt, men det var i Saints Row 4 da, og der, nei, 3? Ja, 3 eller 4, men i de spillene så er det jævlig mye copyright-musikk da, så forhåpentligvis er ikke noe av soundtracket i det spillet her copyright da, det hadde sugt veldig. Damn. Han blir jo banket opp, jo. Er det en sånn fucking svave juggernog, eller? Nei, vet du faen jeg. Det var veldig kult å fullføre det, i hvert fall. Jeg vet ikke hvor mange deler det har blitt. Hvor mange deler jeg brukte på å fullføre den kampanjen der. Ser det kanskje ut at det er slutten her nå. Det var veldig moro å spille gjennom det, i hvert fall. Det er i hvert fall siste delen nå. Skal vi se om det skjer noe etter creditsen her. Activision. Ja. Bare pøta på, det var enda mer, ja. Masse navn, som aldri jeg kommer til å huske. Men det er ganske bra det spillet her, jeg har det til PlayStation 3, tror jeg. Jeg er litt usikker. Jeg har ikke alle PlayStation, eller alle spillene mine her inne på rommet nå, jeg har bare filmene mine. Continue to, ja, Special Ops, ja. Stemmer. Thanks. Now, Task Force 141. Doom on Mr. Tango.
Så her har dere hele teamet. Price der. Ghost, faen, Ghost dev, ass. Forbanna drittsekk han der. Jævla Shepard-luden. Da er det special ops, jeg vet ikke helt hva som... Ja, da er det først alfa, og så er det liksom vanskelighetsgraden her da. 20 stars to unlock. Ja, stemmer, for det er alfa, så er det de oppdragene vi kan spille enda. Det er samme oppdragene, så å si, så jeg vet ikke helt om jeg skal gidde å lage videoer på det. Det får jeg se, men det var i hvert fall kampanjen, folkens. Jeg tror jeg har sagt det jeg trenger å si. Håper dere nøyt serien, at dere liker videoene, for det hjelper faktisk kanalen veldig, at dere bare trykker like. Da er vi på 177 abonnenter på kanalen, cirka 178. Og jeg har holdt på med YouTube ganske lenge nå, så... Ja, 177 er mange folk, men det er ikke mange som ser på videoene mine regelmessig. Ja, jeg skjønner, jeg legger ut masse videoer, men de blir jo ikke sett på. Så det er sånn, ja. Så det er noen YouTuberer, jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har fått råd om at liksom, jeg legger ut en video per dag, liksom det holder. Og det prøvde jeg for, jeg prøvde det en god 2-3 måneder. Jeg fikk kanskje 5 abonnenter i løpet av den tiden, liksom, på grunn av jeg lastet opp videoer hver eneste dag. Det spiller ikke noe rolle for meg, så jeg laster opp videoer når jeg føler for det, og hvor mange jeg føler for. Det er liksom, det er noe, det spiller ingen rolle om jeg laster opp hver dag. Det får ikke noe mer abonnenter av den grunnen, liksom, så... Hvorfor står det 50% completion her, da? Vent litt. Er det fordi jeg ikke klarte det på beste... Det er på regular, da, så hvis jeg klarer det på vanskeligere, så kommer det kanskje opp 50%, 100% eller noe, da. Sikkert, så er det multiplayer også, jeg vet ikke om det er så mange som spiller det. Men ja, det var da slutten på denne serien, folkens. Jeg tror jeg har sagt det jeg trenger å si, med å legge en like, abonner og sånt nå. Topper en nøyt serien, jeg vet ikke hva som er neste playthrough for meg på kanalen. Jeg spiller litt, akkurat nå spiller jeg litt sånn Dead by Daylight, litt Payday 2. Jeg spiller litt alt mulig rart egentlig, så jeg vet ikke helt hva jeg planer om neste serie, men ja. Håper en nøyt serien, folkens. Vi prates i neste video/livestream. Ha det bra.